Jeg har fått beskjed om å bruke denne. Den på, ja. Ok, velkommen til dagens bokpresentasjon i Universitetsbiblioteket. Jeg heter Terje Blåsternes og er universitetsbibliotekar. I dag vil prosjektleder og redaktør Siv Kristoffersen presentere boken Et akropolis på Jæren i samtale og diskusjon med Trond Meling og Kristin Armstrong Oma. Alle tre jobber på Arkeologisk museum, så dette er en anledning til å få et innblikk i hva våre kollegaer på et av byens mest kjente museum driver med til daglig. Som vanlig så finner dere kaffe og te ved bordet ved siden av her, og innspill, kommentarer og spørsmål tar vi til slutt. Så vær så god, Siv. Boka, den tar oss med til et område på Jæren som har en helt spesiell verdi. Og vi ser her at allerede Bendiksen lot seg påvirke av det da han var her i 1870-årene. Tinghaugplateauet er kjent og etterspurt av arkeologer langt utenfor Norges grenser. Og det betyr noe for de som bor rundt høyden og for vi som besøker den. For de som ikke er kjent, så ligger Tinghaugplateauet vest for Frøylandsvannet, like før en kommer inn til Bryne sentrum. Det var vel en riktig for de lokale. Mm. Og det omfatter gårdene Hauge og Tu. Jeg viser veldig kort et par kart som også ligger i appendiks i boken. Det her er Helgesens kart fra 1906, og alle de sorte prikkene som dere kanskje aner på kartet, det er forhistoriske kulturminner. Det var mange flere den gangen enn det er i dag. Og det er et av de tetteste fornminneområdene i Norge. Og det utmerker seg ikke bare med hensyn til mengde, men også variasjon og kvalitet. Vi har et nytt kart over eksisterende og fjernede kulturminner rundt selve Tinghaug. Det er laget av Theo Gilbell, og det ligger også bak i boka. Omslaget, og det er dette spørsmålet vi prøver å svare på gjennom artiklene i boka. Her ser dere også kanskje redaksjonen. Det er Einar Solheim Pedersen som er med oss i dag, så er det Marianne Nitter, og det er meg. Og det er Ingunn Svendsen hos oss som har satt boken. Og dette er altså en artikkelsamling, og det var et mål å lage en kunnskapsbase. Samle alle de gjenstander som ligger rundt i museene, også i Bergen og Oslo, fornminner ute i landskapet og informasjon fra andre kilder. Det var viktig å belyse det materialet ut fra oppdaterte og gjerne forskjellige perspektiver. Artiklene er også nokså ulike. Det er lagt stor vekt på illustrasjoner, og mange fotografer har bidratt. Og det var et mål at boka også skulle fungere lokalt. Det er mye på en gang. Forordet fra ordføreren i Klepp, det får fram hva Tinghaugplateauet betyr i Klepp. Hun skriver at det er langt framme i den kleppske bevisstheten. Står der som et minnesmerke og vitner om mennesker i Klepp gjennom flere tusen år. Vitner om mennesker i Klepp som gjennom flere tusen år har lagt att sine tydelige spor. Fotspora står der og inviterer oss til undring. Hustufter, haugar, krossar og namn. Kven var menneska som bodde her i Klepp før oss? Korleis levde de? Og kva var dei opptekna av? I dagens samfunn finn mang ein kleppsbur ro i sjela ved å vandre opp mot Tinghaug og skåe utover verda, slik kleppsbuen må ha gjort i uminnelige tider. Og vi var veldig glad for en sånn tilbakemelding som det. I introduksjonen til boka så forsøker jeg å sette ord på hva det er som gjør dette området så spesielt.
Og det handler om autentisitet, det som er ekte, og det handler om tid. Tid blir ofte oppfattet som en linje der fortiden er noe som har vært, men som vi likevel kan finne tilbake til gjennom de gjenstander og minnesmerker den har etterlatt seg. Men den kan også se det slik at fortiden eksisterer i nåtiden gjennom de samme tingene. De eksisterer i de øyeblikk vi opplever en forhistorisk gjenstand eller et monument. Og det er kanskje derfor at vi opplever en vandring inn i Tinghaug-området som om vi går like inn i fortiden. Opplevelsen skapes av et unikt samspill mellom landskap og monumenter. Det hjelpes fram av den kunnskapen vi allerede har om fortiden i dette området, men også av undring over de godt bevarte hemmelighetene. Samspillet mellom kunnskap om og hemmeligheter bevart i enda ikke berørte kulturminner, som ligger akkurat der de ble lagt en gang i forhistorien, er helt essensiell for slik opplevelse. Boken innledes med to nokså forskjellige oversiktsartikler som er skrevet av Grete Lillehammer og Grete Bjørkan Bukkemoen. Begge diskuterer kulturminnene i forhold til hverandre og i forhold til landskapet rundt. Artiklene gir en god forståelse også for andre deler av Andatuhøyden og det omkringliggende jern. Lillehammer fokuserer på minnene som er nedfelt i landskapet gjennom de historiske monumentene. Ser den i sammenheng med historiske gårder og grenser, Lyngheilandskapet og jordbruksdrift. I konklusjonen tar hun opp spørsmålet om høyden fortjener betegnelsen Jærens Akropolis. Den andre oversiktsartikkelen bygger på forfatterens hovedfagsavhandling. Hun viser hvordan sosiale strukturer, identiteter, legitimering av makt og mytologi kan være nedfelt i gravminner og i deres plassering i landskapet. Og hvordan dette henger sammen med opplevelsen av tilhørighet og historisk dimensjon. Og hvordan storhauger og rike gravfunn fremhever overgangssonen mellom høyden og områdene rundt. De opphøyer og adskiller Tinghaug, viksler grensen som sand, gir gyldighet og autoritet. Stedsnavn er en viktig kilde til forståelse av et forhistorisk landskap. Og Inge Særheim nærmer seg Tinghaug-området gjennom en diskusjon av stedsnavn som viser til sentralitetsfunksjoner. Navn som forteller om religiøse handlinger og forestillinger, rettssystem, forsvar, politisk makt og styre. Og fyller ut det bildet som arkeologiske kilder kan gi. Han har også en spennende gjennomgang av folketradisjon som er knyttet til området. Tradisjoner som kan gå langt tilbake i tid. Om takkeoffret som ble gitt til Njåre, kanskje den norrøne guden Njord. Om Lundarkjella og vannet i den som var særlig helsebringende ved midtsommer. På bildet så ser vi tuspenna med runeinnskrift på baksida. Gjenstandene som ble funnet i gravene rundt Tinghaug utmerker seg ved høy kvalitet, som jeg sa. Det gjelder det hjemlige kunsthåndverket, men også importgjenstander som Åsa Dahlin Hauken tar opp. Kontakten med Romerriket er godt representert. Her har man hatt forbindelsene i orden. Allianser til andre mektige slekter inngikk i elitens livsstil og var et middel til å holde på sin makt. Ga trygghet og stabilitet i et turbulent og brutalt samfunn. Og de ble symbolisert gjennom fine gaver som vi ser her. Glasset helt til høyre for dere, det er en sjeldenhet. Og det er sjeldent at de er bevart hele, for akkurat den typen glass de er laget på en sånn måte at de krakelerer veldig fort og foreligger nesten alltid bare i skår. Det der er helt, og det er fra Svartehavskysten. Og med den greske innskriften «Drikk og må du leve lykkelig». Og vi ser også en detalj fra et stort bronsefat fra Krosshaug-graven.
Og her har vi den. Bente Magnus, hun har arbeidet lenge med dette området, og i 1975 så kom hennes avhandling om Krosshaug-graven. Det er jo en av de mest kjente funnene derfra, og det er vel den rikeste kvinnegraven fra folkevandringstid i Norge. Og nå er Bente tilbake og ser denne her graven sammen med søstergraven fra Hol på Inderøya i Nord-Trøndelag. Disse rike funnene representerer to kvinner som ble hauglagt omtrent på samme tid. Og Magnus viser hvordan de er knyttet sammen gjennom de gjenstandene de har fått med seg i graven. Olle Sundqvist, han er religionshistoriker og skriver om den religiøse betydningen som området må ha hatt gjennom jernalderen. Han trekker blant annet fram gullgubbene, som er de vi ser lengst bort der. Og gullbrakteatene, som vi ser ved siden av. Gullgubbene blir ofte funnet i haller eller hov, hvor det har vært utøvd kult eller religiøse handlinger. Gullbrakteaten har Odin-motiv. Og vi ser også en sånn fallostein som har stått på en gravhev nede på Tu, som er et fruktbarhetssymbol koblet mot guden Frøy. Det som kanskje er aller viktigst med denne artikkelen, er hans nytolkning av de tre rike kvinnegravene på høyden. Han ser disse kvinnene som kultledere, og han etablerer dem med denne artikkelen som ledere av offentlig kult, av Odin-kult. Kvinner er jo veldig ofte koblet til den private kulten i førkristen tid, så den er faktisk ganske viktig i en langt større sammenheng. Ved parkeringsplassen på Tinghaug så ligger det en nokså stor gravhaug med en bauta. Den neste gravhaugen, det er den store grønnhaug fra vikingetid som vi ser her, og som ligger like under Tinghaug. Mellom disse to gravene så har det ligget to store hauger som er borte i dag. Og det må ha vært et mektig syn med de fire store og monumentale haugene langs ryggen opp mot selve Tinghaug. Og det er noen av disse gravene som Trond Meling tar utgangspunkt i, og han skal få snakke selv. Ja, disse funnene fra yngre jernalder oppe på Tinghaugplateau er kanskje kommet litt i skyggen fra disse flotte funnene fra eldre jernalder. Og det er kanskje ikke så rart, fordi de er ikke så prangende, i alle fall når det gjelder gravgods, som de fra eldre. Men de er interessante. Og det er særlig to graver da, fra området som jeg har gått nærmere inn på. Og det er en grav, skal vi se om jeg kan... Ja. I alt er det fem gravfunn fra yngre jernalder i området her. Det har nok vært flere, det er gjort noen løsfunn her også, som, av noe sverd blant annet, så det har nok vært flere enn de vi kjenner til. Men de to som jeg skal ta for meg, det er den nummer 23 og nummer 51 på kartet her. Og de ligger alle på Tu, og de ligger helt i grenser til Hauge. De er datert, den ene er datert til merovingertid, til 700-tallet, mens den andre, og den inneholder blant annet testutstyr. Og den andre, som er den grønnhaug, nummer 23 der, er datert til 800-tallet og inneholder en hest. Funnet fra yngre jernalder strekker seg fra, her i området, strekker seg fra 600-tallet til 900-tallet, og det er et av de få områdene i Rogaland som har gravfunn fra hele denne perioden. Disse to gravene med hestutstyr og hest, de knytter det opp til maktpolitiske endringer på Vestland i perioden. Og i løpet av 700-tallet så ser det ut at det skjer flere maktpolitiske endringer. Og med en økt sentralisering og kanskje også etablering av regionale kongemakter. Og en ser for seg da at dette maktapparatet var bygd opp som en slags personforbundsstat, der de personlige relasjonene mellom kongemakten og underståttene, det kan være personer eller slekter, var i et avhengighetsforhold, gjerne bygd på gaver, ekteskap og sånne ting. Og
Dette systemet det særlig tydelig på kontinentet, i frankiske områdene på kontinentet, men en mener da at de har hatt de samme mekanismene brukt i Skandinavia også. Og på Vestlandet da kommer dette til uttrykk i gravfunn fra 700-tallet. Blant annet ved at en del graver skiller seg ut med kontinentale våpentyper og våpensbru eller gravskikk. Og et av disse elementene er hesten og hesteutstyr. Og på Vestlandet så er det, eller Hordaland og Rogaland, så er det 16 graver med hesteutstyr. Og alle de kan knyttes til 700-tallet. Alle er mannsgraver, og alle inneholder et rikt våpensett, og en god del har også importert våpentyper. Det gjelder også denne graven fra Thu, som har en frankisk øks. Det er en grav på Vestlandet i denne perioden som skiller seg ut, og det er Avaldsnes, Storhaug på Avaldsnes, som er markert med stjerne her på kartet. Den er datert til siste halvdel av 700-tallet. Det er en mannsgrav, og denne mannen var gravlagt i en stor haug, over 40 meter i diameter. Hadde fått med seg et roskip, et fullt våpensett, en armring og en hest. Og en mener jo da at Avaldsnes kan ha vært sete for en form for kongemakt her på 700-tallet. Og at disse rike gravene rundt har vært en del av maktapparatet til kongen. Og som dere ser så passer disse her gravene med hestutstyr ganske fint, at de ligger rundt her som støttepunkt, særlig da i Sunnhordland og Nord-Rogaland. Men som jeg diskuterer i artikkelen, så er det også, kan vi også se på disse gravene at de ligger i en randzone i et litt sånn konfliktfylt område av denne herskeren på Avaldsnes. Og av de områdene i nærområdene her, så er det særlig Haugetu som skiller seg ut, som kan ha vært en slags opposisjon til Avaldsnes. Disse gravene fra yngre jernalder på Haugetu er ikke så flotte som den på Avaldsnes, og de har nok ikke hørt til det samme sosiale skiktet, men på Hauge så har du disse her som er funnet. Det er 16 såkalte gullgubber. Disse er svært sjeldne, det finner du veldig få steder, og de er knyttet opp til fyrstemakt, til sentralsteder fra slutten av merovingertid og framover. Og de er tolket som, disse her parmotivet som dere ser her er tolket som et hellig bryllup mellom Frøy og en jotenkvinne. Og en tenker seg at fyrstemakten har relatert seg til denne her gudeverden for å manifestere sin makt i samfunnet. Disse gullgubbene ble funnet på slutten av 1800-tallet på Hauge, og en har ikke så veldig gode finnopplysninger, men sannsynligvis er de et offer, og som regel er de lagt ned som offer i hustufter. Så det er vel godt mulig at det er tilfellet her også. Og kanskje er det da en form for maktkamp mellom Avaldsnes og Haugetu som ligger bak en sånn offring. Når vi kommer opp i vikingtid, så tidlig vikingtid, så kan vi kanskje se en lignende situasjon, og nok en gang da denne graven med hest på Thu. Det er fra tidlig vikingtid, så er det en konsentrasjon med veldig rike graver med hest, særlig da på Nordjæren og rundt Hafrsfjord. Og det er mulig da at dette reflekterer jeg diskuterer dette da i artikkelen, at dette her, denne konsentrasjonen med veldig rike graver med hest, er en uttrykk for en politisk urolig tid, og alle kan dateres til 800-tallet, og de som kan dateres forholdsvis presist ligger akkurat i første halvdel fra 800 til 850.
Og det er altså da tida før slaget i Hafrsfjord, så en kan kanskje tenke seg at dette her er en elite som er i området før slaget i Hafrsfjord. Etter, ut på 900-tallet, ser det ut som at hest forsvinner ut av gravmaterialet. Greit, da skal jeg ikke si noe mer. Da skal jeg bare si to ord om den siste, de siste artiklene. Jern er rikt på forekomster av runeinnskrifter, og her ser vi tusteinen fra 900-tallet som også er i museet i Bergen. Håkon Skjetli og Magnus Olsen, de så den i sammenhengen med runesteinen fra Kleppe og utledet slektsforhold på jern i vikingtid som dere ser her. John Hines, som er både arkeolog og språkforsker, har undersøkt denne her steinen på nytt og får frem nye detaljer med innskriften. Han vektlegger også at det er familiemedlemmer fra samme generasjon som blir minnet i innskriftene. Noe som gir ny forståelse ikke bare av tusteinen, men også for folks forhold til døden og dens betydning i vikingtidssamfunnet, som for eksempel ved overføring av arv. Så ganske kort, Åsa Dahlin Hauken har vært i museene i Oslo og Bergen og gått igjennom alle funn fra Hauge og Thu. Og hun har laget en veldig godt illustrert oversikt over alle gjenstandene rundt omkring i museene, og den ligger ved i appendix. Så tror jeg vi slutter foreløpig. Jeg kommer kanskje tilbake til det som kanskje, ja, nå kan vi jo diskutere, men det høyden er mest kjent for er disse to kvinnegraven med store, flotte, forgylte, ja, de er ikke så store, men de er svære, de her spennende, forgylte spenner, to veldig rike kvinnegraver, en fra 400-tallet og en fra 500-tallet, og vi ser om vi rekker å komme tilbake til de på slutten. Jeg har fått i oppgave å kommentere denne boka, og jeg vil egentlig at dette skal fungere som en samtale mellom meg og dere to, som er både forfatter og du som redaktør. Så jeg synes vi kan være her oppe alle tre. Da fikk han stå. Ja, så først vil jeg si til dere begge, og Einar som sitter her som en av redaktørene, gratulerer med virkelig en praktbok om et av de viktigste fortidsminneområdene i Rogaland. Det har blitt en utrolig flott bok, både vakker og med stor faglig både dybde og bredde. Og boken manifesterer hvor viktig dette området, Tinghaugplateauet, har vært gjennom historien. Og det berører egentlig alle aspekter av livet. Ikke bare makt og ideologi og herrevelde, som det du har skrevet om, og en sånn mannsdominert verden, men det har også et veldig fint kjønnsperspektiv der disse kvinnene og deres rolle har blitt presentert på, ja, på en, kan man si, mangslungen måte. Og den befatter seg både med kult og religion, og som du har presentert, altså stedsnavn og gjæren i verden, og disse gjenstandene, og hva slags sammenhenger de inngår i. Så jeg tenkte jeg skulle faktisk lese litt fra boka. Det aller første delen av introduksjonen. Og ta det som utgangspunkt for første spørsmål. For her har Siv skrevet: «Tid blir ofte oppfattet som en linje der fortiden er noe som har vært, men som vi likevel kan finne tilbake til gjennom de fragmenter som man har etterlatt. Man kan se det slik at fortiden eksisterer i nåtiden gjennom de samme fragmentene. Den eksisterer i de øyeblikk som vi, i dag, opplever en forhistorisk gjenstand eller et monument. Og det er kanskje derfor vi opplever en vandring på Tinghaugplateauet som om vi går like inn i fortiden.» Og dette, jeg synes det er veldig, veldig godt formulert, og det er nettopp mye av dette som ligger i fortiden sin natur. Han eksisterer i det vi som mennesker i dag og til andre tider opplever disse sporene. Så
Det jeg vil spørre deg om, Siv, det hva slags tilbakemeldinger har du fått? Altså, det jeg lurer på disse menneskene som stadig opplever Tinghaugplatå, de som lokalbefolkningen og som på en måte brukere av dette området og som har sin daglige praksis der. Hvordan har de respondert på denne boka? Nei, altså, den ble jo veldig godt mottatt når den kom. Jeg kan lanseringen i festsalen i Klepp rådhus, og vi ble også veldig glad for det forordet som ordføreren skrev. Men vi vet jo i grunn, jeg har ikke hatt kontakt med de siden, så akkurat det blir spennende nå å få kontakt igjen og høre hvordan boka er blitt mottatt, for det er klart at vi skal kanskje komme tilbake litt med dette her med sjangere. Jeg er jo veldig tilhenger å være tro mot sjangere, men her måtte jeg liksom føle litt på grensene mellom vitenskap og formidling, altså hvilke ord kan vi bruke, altså det skulle fungere der nede, de skulle være gode nok vitenskapelige, og hvordan det egentlig har fungert, det er vi ikke sikre på enda, men i alle de fine illustrasjonene er jo også et ledd i dette her å kunne formidle gjennom de. Og det er jo også et veldig godt grunnlag for folk der nede når de får alle Helgesens registreringer, de får disse kartene, alt det som ligger i appendix er jo også med på det. Det var en ting til jeg skulle si, men kommer jeg kanskje på etter hvert, bare fortsett. Ja, nei, bare lurer på også. Både gjennom at du selv har vandret mye der nede, for det har du jo gjort, og den kontakten du har hatt med Klepp kommune, og denne bokpresentasjonen som var der, har du fått et inntrykk gjennom disse møtene med folk på Klepp for hva området betyr for dem i dag? Ja, og det synes jeg den her forordet fra ordføreren gir veldig klart uttrykk for. Det som også var interessant at når det ble presentert i avisa dette, og det gledet meg egentlig litt, for da var det en veldig, det hadde gjort stort inntrykk der nede hvor mye vi kunne vite uten å grave. Og det var faktisk en veldig viktig ting for meg å prøve å vise hvor mye vi egentlig kan vite, og hvor mye kunnskap vi kan ha om et fornminne som stadig får lov å ligge i fred. Altså det er en utrolig viktig sånn, ting å understreke, og særlig i et område som har ansvar for de fornminnene som de har. Og hjelpe, og det der med hemmelighetene, altså dere kan være med et fornminne som er utgravd og restaurert på beste måte. Det har mistet hemmeligheten. Magien er borte. Det gir ikke den samme undring, og det gir ikke den samme opplevelse. Og det har vi liksom prøvd å bidra med. Og det ble i hvert fall gjennom den avisartiklen lagt merke til med en gang. Alt dette hadde vi kunne vite uten å grave en eneste ting. Og de var, ofte så møter vi jo sånn, ja, jeg skjønner ikke hvorfor alle de gravhaugene ligger der, hvorfor kan vi ikke bare grave opp og så få greie på hva som er der? Men det viste seg også, jeg hadde et møte med grunneierne, og det er vel et av de tøffeste møtene jeg har vært på, det må jeg si. Og det, i ettertid så fortalte folk på kommunen at det de var redde for var jo at vi skulle grave opp alt sammen, og det prøvde jeg jo hele tiden å si, det er jo ikke det vi vil, men det er jo det de forbinder, og vi graver når vi må nødt, sånn som Trond vet, som har ledet denne store sømmegravingen. Men vi vil jo først og fremst at disse her fornminnene skal bli liggende, sånn som de ble lagt der for flere tusen år siden. Ja. Så kanskje en kan si at denne boka også på en måte fungerer som et innlegg i den debatten om jordvern, som er veldig aktuell på Jæren. Det vil absolutt fungere, for de ligger pent på dyrka jord, disse fornminnene. Ja. Trond, da vil jeg gå over til deg. Gratulerer til deg også med et veldig fint bidrag. Og vi er jo litt sånn marker her i dette når det kommer til hest, meg og deg, for vi har begge to jobbet med det. Så jeg fikk noen levende bilder i hodet når jeg leste artikkelen din av ensomme rytter her oppe på denne høyden med
liksom med mannen flytende i vinden og så videre. Så det var sånn, liksom bildemanene for meg å lese det. Men jeg lurer på om du kan fortelle litt mer om disse hestemennene, disse rytterne. Og hvordan de inngikk i et tidlig vikingtidsmiljø, ikke bare på det området, men på Nord-Jæren. Og Serg, du nevnte dette med slaget i Hafrsfjord, og det finnes ryttergraver også rundt Hafrsfjord. Og jeg vet jo at du har ledet en stor utgraving der det også var noen spennende vikingtidsresultater. Så om du kunne fortelle litt om det, fortelle, nyansere litt dette miljøet, tidlig vikingtidsmiljø. Ja, altså disse gravene med hester som jeg for så vidt hestutstyr også, men de, særlig disse med hest fra tidlig vikingtid, det er jo veldig utrolig rike graver, og en av de rikeste er jo Gauseldronninger, og dette, det, du finner det både i manns- og kvinnegraver da, i tidlig vikingtid. Og en av de rikeste er jo Gauseldronninger, som sikkert flere av dere har hørt om, som jo er en av de rikeste i Norge, vikingtidsgraver i Norge. Og altså det er klart, det at de er en såpass stor konsentrasjon til Nord-Jæren og rundt Hafrsfjord, det tror jeg ikke er noen tilfeldighet. Og heller og det at vi ser at de klumper seg tidsmessig da, til 800-tallet og gjerne tidlig 800-tall, det tyder jo også på at dette her er en elite som da kanskje da kan ses forut for slaget i Hafrsfjord på slutten av 800-tallet og hårfagretter. Og jeg tror nok den røde tråden her er bakover da til 700-tallet og de maktkamper og de ja, de politiske situasjonene som oppstår da i slutten av merovingertid. Og så skjer det kanskje da en endring ved slaget i Hafrsfjord at da opphører disse, men da kommer det andre typer gjenstander inn i bildet som kanskje er en annen, som angir rang, men som er et annet uttrykk. Blant annet får du mange ringspenner som er konsentrerer seg til 900-tallet. Som da blant annet ei Sanette Glørstad har mener er en rang, et statussymbol og en rangordning i det politiske apparatet som har vært etterslag i Hafrsfjord. Det er disse mennene som har gått med kappe. Ja, det er det. Ja, det er det. Mm. Så, ja. Ja. Og når det gjelder dette i Sømmevågen, det har vi jo gravd et finsmedanlegg som er datert til tidlig vikingtid, akkurat i overgangen rundt 800. Og det er nok så unikt, det finnes, du har tilsvarende produksjon i de store på en måte byene på Kaupang og på denne nylig på, i Gokstad, som det ligger jo, dette ligger jo i Vestfold. Men her på Vestlandet har vi ikke noe lignende. Ja, hører dere meg? Ja. Men alt som vi finner der i Sømmevågen, det er akkurat det samme som vi finner på Kaupang blant annet. Det er de samme teknikkene som brukes, det er de samme utstyret, men det er ikke i så stor skala. Så jeg tror nok kanskje det som er i Sømmevågen er et verksted, et plass for mer omreisende smeder som kommer på bestilling fra en eller annen mektig person som har vært på Sømmevågen. Og den ene graver med hest, som jeg viste, den er jo fra Sømme, da, så det passer egentlig veldig fint, hele det der i forhold til det jeg skriver om. Ja. Ja. Boka inneholder, i tillegg til den akademiske sjangeren, så inneholder den også noen små, kan vi kalle de noveller, noen små historier, som levende gjør historien til noen av menneskene som har levd sine liv på og ved Tinghaugplatået. Og Siv, det er du som har skrevet disse historiene, som jeg har vært veldig rørt av første gang jeg leste de for noen år siden. Jeg synes de er veldig fine, og jeg vil først spørre deg hvordan det var å jobbe på denne sjangeroverskridende måten. Hva var det tilførte prosjektet? Og så lurer jeg på om jeg har tid til å få en liten smakebit, kanskje til at du kan lese en av historiene, hvis dere føler at vi har tid til det. Altså det å gå over, og når en skal skrive en sånn liten fortelling, så må en faktisk
skrive akkurat hvordan tingene har vært. Og det en sånn prosess som gjør at du begynner å tenke på litt andre måter. Du går ned i detaljer som du ellers ikke kan nærme deg i, gjennom når du jobber med vitenskapelige tekster. Og i prosessen så får du, dukker det opp nye spørsmål, det dukker opp ny forståelse, sånn at det faktisk et veldig viktig tilskudd til å drive med vitenskap, akademiske tekster, som jeg kan anbefale på det sterkeste. Det virkelig sånn, få frem nye ideer, og man må tenke ordentlig gjennom tingene. Så det kan jeg anbefale. Så kan du lese litt for oss? Ja, den, altså, jeg vet ikke hvor tida jeg har, den tar 7 minutter, vil dere det, eller? Hva klokken nå? Nå 10:30 snart. Ja, det har vi tid. Ja. Tar vi den? Ja. Ja, det var disse her to kvinnegravene som jeg snakket om, som området særlig kjent for. Og det graven i Revehushaugen med den store spenna og gullbrakteatene. Det en dame som gravlagt på tidlig 500-tall. Og så det Krosshaug-graven som vi har vært inne på før. Hun gravlagt på midten eller slutten av 400-tallet. Og disse to kvinnene, de har kjent hverandre. Kanskje som et barnebarn og en bestemor. Og i et slikt forhold så har overføring av kunnskap vært helt vesentlig. Den direkte overføringen av kunnskap var av fundamental betydning i et samfunn der ikke skrift eksisterte utover korte runeinnskrifter. Og det var de eldste som hadde erfaring og tid til å videreformidle dette. Og det var kunnskap som var viktig i alle livets gjøremål, men også av den typen kunnskap som bare noen få innehadde, og kanskje akkurat de som satt på storgårdene. Og vi skal gå inn i folkevandringstiden for 1600 år siden, kvelden før kvinnen i Krosshaug skal legges i graven. Piken listet seg inn i hallen. Bålet i det store ildstedet midt på gulvet glødet ennå, blaffet av og til opp og kastet tunger av lys over veggene. Leirkarene med røkelse spredte fortsatt den gode duften i rommet. Røkelsen ga henne den velkjente følelsen av høytid. Men alle var gått. Det hadde vært gjester i hallen hele dagen. De hadde tatt farvel med farmoren hennes. Selv den stolte storbonden på Lya hadde vært der. Den unge konen hans var flott, men smykkene kunne ikke på langt nær måle seg med farmorens. Nå var det helt stille. Farmoren lå på skinn og vevde tepper på benken like ved den døende ilden. Piken satt seg på kne ved siden av henne. Farmoren var vakker. Rynkene som var begynt å vise seg i ansiktet hennes når hun lo, var helt glattet ut. Og hun så fredelig ut. Som om hun sov den gode søvnen. Men hun sov ikke, og nå skjøt sorgen gjennom kroppen til piken igjen. Hun skulle aldri mer få føle de trygge armene til farmoren rundt seg, og hun skulle aldri høre stemmen hennes igjen. Og hun tenkte på alt det denne stemmen hadde fortalt henne. Hun tenkte, dette var nå pikens kunnskap, og det skulle bli hennes erfaringer. Overført gjennom fortrolige samtaler ved veven så lenge hun kunne huske. Og det var hennes plikt til å bringe dette videre. Det hadde farmoren hvisket til henne like før hun døde. Farmoren var kledd i vakkert vevde klær. Kjolen var den hun brukte ved høytidelige anledninger, som når hun bar rundt drikkebegeret i hallen. Kappen var ny, den var ferdig sent i går kveld, og hun lå fint svøpt i det klare røde stoffet. Den store, vakre spennen var festet i kappen. Den skulle følge farmoren dit hun nå skulle. Piken skulle ikke arve spennen, men få sin egen når den tid kom. Spennen skinte hver gang ilden blaffet opp, og de vakre dyrehodene med de lange, fine ørene lyste mot henne, liksom levende i det foranderlige skinnet fra bålet. Det var med disse dyrehodene alt begynte. Hun hadde sittet på farmorens fang ved det skremmende blotet ved vintersolverv første gang hun la merke til dem. Det var da hun spurte om dyrehodene at farmoren visste at hun var klar for å få vite om de dype hemmelighetene. Det har jo med det hva vi tror denne dyreornamentikken betyr. De som ga henne en spesiell kontakt med gudene og forfedrene på den andre siden.
og det var til forfedrene farmoren skulle, og møte alle dem som hadde bodd på Storgården Hauge gjennom århundrene, de det ble fortalt om i, ved illen i de lange vinterkvelder, og de som passet på dem og dyrene og alt som vokste og grodde på gården. Hun skulle få møte de store krigerne som hadde deltatt i kamper langt borte, de som hadde slåss for den romerske keiseren, og kommet hjem med det store bronsefatet som skulle følge farmoren. Og de som aldri var kommet hjem. Hun skulle få møte pikens farfar som ble borte før hun ble født. Hun visste at farmoren hadde sett fram til det. Og hun skulle reise med et flott utstyr. Det flotteste som noen gang var lagt ned i en grav på jern. Bjørneskinnet hun skulle ligge på lå over en kiste like ved siden av benken. Det var for en stor hannbjørn som var skutt året før. Det skulle hjelpe på reisen fra liv til død og til nytt liv hos forfedrene. Hun var ikke hos dem enda, men hun var heller ikke her. Det hadde de fortalt piken, men det var vanskelig å forstå. Det var først i morgen etter at haugen var lukket at reisen begynte. Og piken visste at farmoren ville blitt godt mottatt hos forfedrene. Det sørget utstyret for, smykkene hennes og alt det som ble lagt ned i graven var et uttrykk for det, som det liv farmoren hadde levd. Det ville bli respektert. Hun ville få sin rettmessige plass i dette nye livet. Piken bøyde seg ned og visket noe i øret på kvinnen som lå på benken. Så reiste hun seg og gikk ut av hallen. Ute falt kvelden på. Den lave solen farget høyden bak gården gyllen og rød. Hun begynte å klatre opp mot den oppkastede graven der den store kisten stod klar for å ta imot farmoren. Kisten var satt ned i en enorm røys som siden skulle dekkes med jord. Det var et flott byggverk som folkene på gården hadde arbeidet med i mange år. Steinene var hentet fra hele det området gården rådde over. Haugen kunne sees fra de store deler av jern. Farmoren skulle bli husket. Noen år senere. Etter en tid så begynte arbeidet med den spennen som skulle bli pikens. Det er jo den vi ser her. Spennen som skulle vise hvem hun var og hvilke kunnskaper hun videreførte. Spennen som hadde fulgt farmoren var laget av en fremmed smed som kom til gården for lenge siden. Pikens spenne var laget av mestersmeden i deres eget verksted. Det der er nemlig lokalproduksjon på jern på 500-tallet. Glitrende gullsmeder som har produsert dette her. Og også denne spennen var dekorert med dyr, men de var blitt enda vanskeligere å få øye på, sammenslynget som de var i innfløkte mønstre. Bare noen få innvidde kunne tyde dem. Hun skulle få spennen til neste år, da ble hun husfrue på Hauge. 30 år senere ble det bygget en ny haug på Hauge for å ta imot en husfrue. Haugen ligger nede i sydskråningen, og den er enda større enn haugene oppe på høyden. I dag blir den kalt Revehushaugen. I denne haugen, i et stort gravkammer, er den store reliefspennen med de stiliserte og sammenslyngende dyrefigurene og de to gullbrakteatene funnet. Det er pikens grav. Det var det.